Effekten av et bilde ikke bare avhengig av motivet, men også av papirkvaliteten. Hos CV har du to forskjellige valg når du skal gi CV-fotoboken din et fantastisk utseende og få bildene dine til å stråle mest mulig. Vi trykker enten bildene dine digitalt på papir, eller vi trykker dem på ekte fotopapir. Uansett hva du velger, bildene dine kommer til å gjøre inntrykk. Vår klassiske digitaltrykkstandard. Dette vår allsidige allrounder, som tilbyr de fleste kombinasjonsmulighetene når det kommer til innbindinger og formater. Vi trykker yndlingsbildene dine på papir av høyeste kvalitet, med en silkematt overflate, for dype farger og kontraster. Ved å bruke digitaltrykk høyglans, får bildene en høyglansfinish som fremhever og intensiverer fargerike bilder. Høyglansfinish gir sidene et skinnende utseende, og sørger for at bildene dine fortsetter å holde seg flotte, samtidig som den beskytter mot smuss og fukt. Så du kan ha stor glede av CV-fotoboken din i mange år. Bildene dine får et spesielt matt utseende med papirtypen vår digitaltrykk matt. Her får din CV-fotobok også en matt innbinding. Dine fineste bilder blir trykt på luksuspapir av høyeste kvalitet, med en vekt på 170 gram, som gir en flott effekt. Din CV-fotobok inspirerer med en fløyelsmyk matt overflate, som gir motivene dine et elegant utseende. Hvis du vil ha bildene dine belyst i stedet for trykt, anbefaler vi matt fotopapir. Den store detaljeringsgraden gjør det mulig å gi bildene dine en ekstraordinær intensitet. Denne imponerende effekten blir særlig tydelig hvis du plasserer et bilde i midten av en dobbeltside. Takket være layflat-innbindingen, hvor bildet ditt ikke forsvinner i midten av fotoboken. Oppslått ligger din CV-fotobok altså helt flatt foran deg. Blankt fotopapir gir deg de samme fordelene som matt fotopapir. Den har ikke noen fordypning i midten, så fotoboken din ligger helt flatt på bordet. Blankt fotopapir blir belyst på samme måte som et klassisk bilde på papir, som får bildene dine til å stråle enda mer. Derfor passer det perfekt til klare farger og imponerende motiver. Fotopapir Premium Matt overbeviser med sin unike og dype matte overflate, som gir ekstra liv til bildene dine. Det har en imponerende dybdeskarphet, som også går igjen på innbindingen. Et fascinerende utseende som fremhever alle detaljer. Ikke bare øynene blir glade, fotopapiret føles også fløyelsmykt. Matt eller blankt, trygt eller belyst. Dine beste bilder kommer til sin rett på et passende papir i høy kvalitet, og de gjør din klimanøytralt produserte CV-fotobok til et evig minne, som vil gjenskape gode opplevelser med dine kjære gang på gang.